Hva skjer hvis man legger laks i sojasaus i et døgn? Det vil jeg finne ut av. Så jeg blandet sojaen med hvitløk, ingefær og korianderfrø og satt det i kjøleskapet i et døgn. Etter 24 timer hadde laksen trukket til seg sojaen, blitt mørkere og rimelig sexy. Og da var det på tide å smake på hvor sykt umami, salt og fresh laksen var på en avokadotoast. Og få flere oppskrifter og hatter, følg meg.